Hei, jeg heter Nora Helligsen og daglig leder i Barents Outdoor. Det beste vi kan gjøre for planeten er å redusere forbruket vårt og få mer ut av det utstyret vi allerede har. Men vi vet av erfaring at bruken av telt kan endre seg over tid. Det teltet du kjøpt for 2 år siden passer kanskje ikke det behovet du har i dag. Derfor har vi i Barents etablert en egen pantordning der vi tar imot brukte telt av god kvalitet i innbytte når du kjøper et nytt av oss. Prosessen er enkel. På barentsoutdoor.no gir du oss informasjon om teltet du vil bytte inn. Basert på det får du et tilbud fra oss som gir deg rabatt på ditt neste Barents-produkt. Mer info og betingelser finner du på barentsoutdoor.no. Og husk at den første reparasjonen på produkter fra Barents er alltid gratis. Hei og velkommen til podcasten Uteliv. Mitt navn er Randulf Walle, og den episoden her tar vi opp live på Camp Villmark på Nova Spektrum. Til dere som møtte podcasten Uteliv for første gang i dag, så kan jeg jo si at det er en uavhengig podcast som tar for seg friluftsliv med en veldig vid innfallsvinkel. Nye episoder på fredager. Ikke alle fredager, men ganske ofte. Ta gjerne med en sånn liten brosjyre som ligger på benken, så får dere litt mer kjøtt på beinet. Det å leve av naturen, det er jo en drøm som mange friluftsfolk har. Noen klarer å realisere den drømmen. Dagens gjest har faktisk i 22 år levd av Østmarka ved Oslo. Og i denne episoden her skal vi få høre mer både om Østmarka og hvordan han har klart å gjøre den til et levebrød. Velkommen til Even Saugstad. Tusen takk. Ja. Jeg begynner jo som jeg alltid gjør med podcasten og spør, har du hatt en fin tur eller naturopplevelse nå i det siste? Mange fine naturopplevelser og turer. Når man har Østmarka som nærmest nabo, så blir det jo det. Og mange tenker sikkert at på Østlandet så har det vært en litt skral vinter, men selv om Østmarka ofte har dårligere skiføre enn Nordmarka, så har det vært mange brukbare skiturer i Østmarka. Mm. Hvis du har tid, så kan jeg... Du snakker om turer i det siste. Kona med, jeg fikk en idé for et år siden. Vi skal ligge ute en gang i måneden gjennom et helt år. Mm. Alder 60 pluss, så er jo det litt utfordring, men litt ny underlag, og i det hele tatt så ble det da den første turen i mars i fjor, og siste turen i Lavo i nærheten av Sandbakken i februar i år. Så da var det altså 12 turer med 12 forskjellige steder, mest i Østmarka. Veldig gode turopplevelser. Kan anbefales. Det høres veldig bra ut. Jeg vurderte faktisk når jeg skulle nedover og være her i Lillestrøm-området i en uke nå, og ta med skiene. Ja. For jeg så jo på skisporet at det var mye løyper i Østmarka, men da siste værmeldingen kom for helga og sånn, så tenkte jeg at jeg tror kanskje jeg står over den. Ja, jeg tror det var grei avgjørelse. Ja, men for å definere litt, altså sånn, hvordan definerer man utstrekningen til Østmarka? Nå sitter vi jo på Lillestrøm, og det er, Østmarka strekker seg nesten hele tiden, så folk som bor på Lillestrøm går bare tvers over elva, så litt gjennom noe byggefelt, så er det jo Østmarka. De fleste i Oslo-området tenker vel Østmarka inn fra Drabantbyen øst for Oslo. Fra Oppsal, Bøler, Haugerud, Bogerud og østover, der går Østmarka og strekker seg da nesten hit til Lillestrøm mot Øyeren. Og nord-sør så er det opp til Losby, Karjeven, Blystadlia, og sørover er det ned mot, inn i Enebakk. Ja. Svært område. Jeg satt og lurte litt på, det er faktisk mulig at jeg har vært på telttur i Østmarka, men jeg litt usikker på om det utenfor grensa, for at... I hele året dager så var jeg på rekruttskole på Lahaugmoen og hadde Nei. Min eneste natt i felt med utgangspunkt i leiren, men er det for langt nord? Nei, da kan du ikke skryte av Østmarka, altså, for da er det vel den lille Gjelleråsmarka som kiler seg inn der oppe nord for Stovner, så kom igjen i Østmarka, på ordentlig Østmarka.
Ja, ok. Så nesten holder ikke her, altså. Nei, det gjør ikke det ut. Men det litt sånn at Østmarka og Nordmarka sånn mer eller at Nordmarka og Østmarka-entusiastene har en sånn mer eller mindre sånn vennligsinnet konkurranse? Du på en måte enten det ene eller det andre? Østmarka-fantaster, eller du kan si det du sa nå med Nordmarka-entusiastene, Østmarka-entusiastene mer ordentlige entusiaster, tror jeg da. Det ikke for ingenting at det noe som heter Østmarkas venner, og Lillomarkas venner, og Sørmarkas venner. Det ikke noe som heter Nordmarkas venner. Om det det at de ikke trenger det kanskje, eller om at de ikke har noe særlig venner. Nei, nå er jeg stygg her, altså. Men, nei da, jeg litt sånn vennligsinnet konkurranse, men jeg tror veldig mange som sogner til Østmarka og bruker Østmarka mye, de har også god kjennskap til Nordmarka, meg selv inkludert. Skal jeg på en lang sykkeltur? I gamle dager tok jeg sykkeltoget til Stryken og syklet gjennom Nordmarka. Samme på ski, litt bedre skiføre, litt lengre avstand når du kan legge turen. Så jeg tror veldig mange rundt hele Oslo har et forhold til Nordmarka. Men vi som har et forhold til Østmarka, vi digger den veldig, og bruker den så mye vi kan, tror jeg da. Ja, altså det jo ikke et veldig stort område, men er retten å si at det ganske kupert? Det kupert, åsene og dalene går veldig nord-sør. Geologer som har greie på det snakker om istid og isbreer og sånt, som gjør at det da blir det mye nord-sør, og det vil si at hvis du går øst-vest, så det opp og ned, opp og ned, opp og ned. Men hvis du for eksempel starter fra Losby eller fra Ellingsrud-Nuggerud nord i Marka og går sørover, enten du følger en åsrygg eller går i en dal, der har du plant og fint område. Og litt kupert jo litt spennende også da. Ja, og da antar jeg at skiløypen og sånn også går mye nord-sør, og så en lursving over i neste dalføre. Ja, helt riktig. Mm. Og det jo også i disse dalesøkkene som myrene ligger og lange vassdrag ligger, og særlig på vinterstid jo det veldig gunstig da å kunne følge Vassdrag og Dalsøk. Mm. Jeg registrerer jo at Låsby-Vassdraget har jeg jo hørt om fra sånne skøyteentusiaster. Ja, Låsby-Vassdraget fint enten du digger skøyter eller kano. Og nettopp det med de her skøytene som har kommet de siste årene, de er såkalte svenske skøytene som du bare kipper på skiskoa. Gått den turen flere ganger selv, og paddlene også for øvrig. Men det å kunne da starte ved Låsby, gå noen kilometer inn til Mønevann, sette på deg skøytene og bare skli av gårde, fordrer jo da at du har en vinter som da isen legger seg god før snøen kommer. Tror det skjedde i år, og det skjer innimellom at du har noen uker på deg, og det mange som bare sitter på venteplassen og tenker at nå, når det inntrer, så må man bare ta fri fra jobben og komme seg til skogs. Og det gjelder ikke bare folk som bor i Lørenskog eller Oslo, der hele Østlandet egentlig tenker om at Låsby-Vassdraget er lik fine skøyteturer. Ja. For jeg registrerte at du har jo laget flere bøker om Østmarka, for å komme litt inn på sånn hva du driver med, det skal vi ganske snart da, men jeg registrerte at i bøkene så det sånn skøyteentusiastene sier skøyter når jeg kan og ski når jeg må. Ja, nettopp. Mm. Jeg vel mer ski når det mulig, men skøyteentusiastene som du sier, ja, skøyter når du kan, ja. Mm. Men den fascinasjonen din for Østmarka, hva kommer den fra? Jeg vokste opp på Oppsal og etter hvert flyttet til Bøler, hatt Østmarka innen rekkevidde hele veien. Og så var jeg speider og fikk sansen for natur og friluftsliv gjennom det. Også min tilnærming til Østmarka jo kanskje aller mest historie, så det spennende å gå turer hvor det folk som har gått før deg, ikke bare for 10 minutter siden eller 10 år siden, men kanskje 100 år siden eller 150 år siden, finner rester av gamle bosetninger, damanlegg, veianlegg, spennende å spore opp sånt, og da det gir turen et ekstra perspektiv da. Ja, og det er klart at den nærheten til hovedstaden gjør at det er mye, mye på en måte kulturlandskap egentlig, da, eller i hvert fall som har vært brukt og påvirket. Ja, mye, og Østmarka har mye mer av det enn Nordmarka, for her lå det på en måte særlig på siden vi nå av Østmarka, Rælingen, Enebakk, Lørenskog, der har det vært gårder fra gammel tid som hadde seter inne i skaven, og husmannsplasser. Mm. Så i Østmarka, når du da starter turen din, så er det veldig kort du trenger å gå før du kommer til noen spennende steder. Enten med spennende historie, fin utsikt, fine turmuligheter, læreplasser, du har alt innen rekkevidde. Mm. Men altså, man kan jo tenke når man skal leve av Østmarka, så det ene er jo å bygge seg køye og leve av obbor. Det ikke helt den veien jeg har gått, for å si det sånn. Nei. De som kjenner meg vet at even pluss fiske, nei, det ikke helt sant, altså. Så jeg lever av Østmarka, eller har levd av Østmarka, på en litt annen måte. Skrive bøker, funker det også?
Ja. Og når du lurte på liksom, hvorfor, hvordan fascinasjonen for Østmarka startet opp, så var jo det litt sånn i forhold til at det, jeg har blitt litt sur for at det veldig mange, kanskje særlig innflyttere som kommer til Oslo, Oslo-området, så skal de på tur i skaven, og så hører de liksom, ok, Oslo-marka er lik Nordmarka, og det provoserer en Østmarka fantast selvfølgelig, så når det da blir lagt bøker på bøker på bøker om Nordmarka, så tenker jeg at Østmarka fortjener mye mer bøker enn de har, og når jeg da kom ut med Østmarka fra A til Å, som nå nettopp har kommet ut i tredje utgave, når den kom ut for 23 år siden, så var det bare et vakuum i markedet, alle ville ha bok om Østmarka, og da er det også lett å starte et levebrød med Østmarka da. Ja, og det er rett og slett et papirleksikon om Østmarka. Et papirleksikon som kanskje ikke var så rart å komme ut med i 2000, men i 2023 så er det jo ikke så veldig mange som tør å satse på papirleksikon. Men ja, når forrige utgave var utsolgt for et drøyt år siden, så skjønte jeg at jeg må bare komme ut med en ny igjen. Mm. Så da ble det nytt, en tredje utgave, så da er nå en 16-17 000 som sitter med Østmarka fra A til Å i bokhyllene sine, så den har solgt bra, stor interesse. Det er bra, og som leksikonselger så innehar du jo egentlig et sånn verneverdig yrke, vil jeg si. Det var jo en stor yrkesgruppe for sånn 30 år siden. Ja, jeg husker jo det. Nå er de nesten borte. Ja, men jeg har aldri prøvd sånn som leksikonselger å stå med en liten stand på Karl Johan. Jeg er ikke sikker på om det funker like bra, men her på Villmarksmessa for eksempel, så funker det veldig bra. Ja. Ja, men det er jo veldig bra. Men det er jo på en måte flere enn deg som har levd både av og i Østmarka, og av andre som på en måte har gjort et levebrød av å formidle natur, så er jo Sverre M. Fjellstad en person man lett kommer til å tenke på. Fjellstad, han begynner å bli en gammel mann. Han er født i 1930. Hvor lenge siden jeg har snakket om den sist? Det har vel blitt en 5-6 år siden. Begynte å bli litt skralle i helsa, og det er lov det når du kommer opp i den alderen, men Fjellstad har jo alltid bodd i eller tett ved Østmarka. Han var veldig opptatt av, når han lagde disse naturmagasinprogrammene sine på 60- og 70-tallet, var han veldig opptatt av ikke stedfeste det, for han ville liksom ikke at det sitter i Hardanger eller i Alta og, leser, og ser dette, så ville ikke, han at folk skulle tenke at ok, man må dra til den og den skauen, til det og det stedet, for å oppleve naturen. Så derfor så ble det litt anonymisert. Men det var Østmarka, veldig stor del av opptakene hans ble gjort i. Jeg husker selv, liksom jeg så på Sverre M. Fjellstad i svart-hvit på slutten av 60-tallet, så gikk han alltid på truger. Jeg spurte noen hvorfor han valgte truger framfor ski, men det var i hvert fall alltid truger du så med. Ofte startet det programmet med at han gikk da på truger rundt en hytte, langt ut i skaven, og det var boligen hans, det var der han bodde, like ved Fodgården, der den ligger i dag for lokalkjente. Mm. Så der bodde han, hadde Østmarka rett utenfor vinduet. Ja, stemmer det at jeg har hørt at Sverre M. Fjellstad var sentral i reintroduksjonen av bever i Østmarka? Fjellstad gikk i bresjen for å få inn beveren. Han hadde hørt av bestemora si, som også bodde langt inn i Østmarka, at bever har vært der i gamle dager, og så tittet han på kart, og så at det var mange steder som het noe med bjor, som er gammelnorsk for bever. Vi må få ut beveren igjen. Så to beverpar ble satt ut i 1974-75. Jeg tror ikke alle skogeiere var like fornøyd med det prosjektet der, men det er jo Oslo kommune eier veldig stor del av skauen, så de har jo ikke akkurat økonomi som det viktigste grunnen til å eie skog. Men beveren formerte seg, så nå er det jo bever i alle vann og vassdrag i hele Østmarka. Den har kommet seg over til Nordmarka og blitt overalt. Og feller jo litt trær, løvtrær, og demmer opp litt og setter litt produktiv granskog og fyreskog under vann, og det er det kanskje ikke skogeierne er like happy med da. Mm. Når beveren nesten ble utrydda i Europa, og så vidt i Telemark, det var jo noen par, altså grunnen til det var jo at filthatter laget av dekkhårene i beverpelsen var ekstremt moderne i en periode, så da forsvant beveren nesten fra hele Europa. Også i England så forsvant beveren veldig tidlig, fordi at munkene i fasteperioden så kunne de ikke spise kjøtt, de kunne bare spise fisk. Og så når beveren levde i vann, så ble den definert som fisk, så de kunne spise bever i fasten, og det var fryktelig dårlige nyheter for beveren i England, som forsvant veldig tidlig. Det var nytt for meg, og veldig morsomt å høre. Altså det, ja. Så, men ikke sant, Bjørvika er jo da typisk et sted hvor det har vært bever, så vi må jo få tilbake beveren der også, kanskje? Mm, mulig. Mm, og på samisk så heter den Maja, så Majavatten ved Børgefjell er jo også et sånn beverrelatert navn. Da.
Men det har jo også vært bosetning, altså både, har jo både vært godseier og husmenn i Østmarka. Mye husmenn, noen godseiere, og ikke så alt for langt fra der vi sitter nå, er jo Losby gods, som jo var liksom det store, store godset, som man fortsatt kan få litt godsfølelse på hvis en overnatter på det fine hotellet som har blitt der i dag. Mye konferanser, mye golfspillere, men ellers et veldig trivelig hotell og trivelig personale. Det andre store godset i Østmarka, som ble historie for ja, litt over 100 år siden, det var Sarabråten, som ligger inn fra Drabantbyen, Oppsal-Bøler-området. Og der var det Thomas Heftig holdt hus. Eller han bodde ikke der, han hadde det som representasjonsbolig og feriested. Thomas Heftig er sikkert mange som forbinder kanskje med Thomas Heftigs gate i byen, kanskje med turistforeningen som han var med å stifte. Heftigvillaen på Frogneseteren, han satt mange spor etter seg i byen, han Thomas Heftig. Og så dro han da storfolk, kongelige politikere, kulturpersonligheter inn til det lille stua si på Sarabråten. Husker jeg rett når det var lillebroren hans eller noe sånt som var familiens svarte får? Ja, han hadde en bror som het Johannes Heftig, og hvis noen av dere, sikkert mange av lytterne som er mer opptatt av klatring enn av Oslomarka og Østmarka, men Heftigs renne som ligger på, kan du hjelpe meg, er det Store Skagastøl? Jeg tror det er på Store Skagastøl. Ja. Og den Heftigs renne, den er jo mange som har tenkt at det er sikkert navnsatt etter Thomas Heftig, som startet turistforeningen, men nei da, det er sønnen hans, eldste sønnen hans, som da hadde en disputt med en brittisk klatrer, om hvem som hadde klatret hit og dit, og han fant en ny rute opp på toppen der, og den ble heten da Heftigs renne. Så det er da Johannes Heftig, som jo han var familien sorte for, han kom i skade for å skyte en gutt som gikk over gårdsplassen hans når han flyttet til Trøndelag. Og, kom i skade? Kom i skade for det. Han ble ikke tatt for det, for han mente det var i selvforsvar, og at gutten gikk over en gårdsplass han ikke hadde lov til å gå over. Det er en lang historie som er dokumentert på mange hold. Og grunnen til at han holdt til oppe i Trøndelag, han godeste Heftig, var visst nok at resten av familien hadde sendt den lengst mulig unna Oslo-området for å få han vekk. Mhm. Men han hadde mye den andre sønnen hans, altså broren til han, familien sorte for. Han var en skikkelig kar, og han ble telegrafdirektør i Norge og også bosatte seg på Sarabråten. Men altså sånn, vi står jo på standen her sammen med Marius Nergård Pettersen, og han sier jo aldri hvor han har finnet sånne hytter som folk har gjemt seg unna i. Men jeg forstår jo at folk har bodd mer eller mindre lovlig i Østmarka også. Ja, Marius er veldig kjipen på hvor han opplever det. Jeg opplyser om, så han skriver liksom, jeg kjenner jo noen av bildene i bøkene hans fra at dette er i Østmarka, og i Marius sin bok så står det at i nærheten av en større by i Sør-Norge finner man denne hytta, og da er det bare å begynne å lete, så det er litt tung kost, ja. Men jeg har også omtalt både sånne hemmelige hytter og eneborhytter i boka mi, og jeg er jo nøye med å ikke fortelle hvor de ligger, og det er klart når du finner en sånn bok i en bok som heter Østmarka fra A til Å, så er det jo en viss sjanse for at den ligger i Østmarka, men så er det mer enn det, sier ikke jeg, i hvert fall ikke når det gjelder hytter som står. Mm. Og du har jo da eneboere blant annet, som du kanskje vil inn på der, med Korpås Olsen eller Nessbrødrene, som da har hatt boliger og bodd i hele sitt liv inne i marka. Og de er jo gjerne plassert sånn at de ikke er spesielt enkle å finne, det har jo vært litt av poenget med dem. Det er ikke karer som er opptatt av fin utsikt og vakker beliggenhet og få mye gjester. Bortgjemte søkk og skåre og myrsøkk, der lå blant annet hytta til Korpås Olsen. Ja, hvis du tenker en sånn boligannonse, så er det viktigere med ingen hjemboere ja, enn med fin utsikt. Ja, helt klart. Og livet til disse eneboerne, det var jo også spennende. Vi hadde jo eneboer i marka helt frem til slutten av 50-tallet, og hvordan de levde der og drev med tjuvjakt, tjuvfiske, bygde ulovlige hytter, og fikk det til å gå rundt på den måten, er fascinerende. Mm. Og du har jo dokumentert og skrivet om mye av sånn, altså det var jo liksom for eksempel, det var jo både hoppbakker og veier og dammeanlegg og i hele tatt Østmarka. Ting har endret seg, og når jeg nevner det med hoppbakker, så tenker jeg sånn, nå er det jo mange som synes det er ille med fatbike-sykling midt på vinteren eller gjennom myreområder og sånn, sier at nei, dette er en idrett som ikke hører hjemme i marka, det er en aktivitet som ikke hører hjemme her. Og det å trekke bildekk etter seg eller drive med andre litt alternative, frisbee golf for eksempel har vi fått en del av Østmarka, mye rare ting man driver med i dag, men når du skrur tida tilbake 100 år og ser folk gikk med hoppski på ryggen og gikk 3, 4, 5, 6 kilometer inn i skaven for å hoppe på bakker som er stupratte og som det var ordentlig store konkurranser i, som det nå selvfølgelig er lenge siden var aktivitet i og som det knapt nok er rester igjen etter.
Men det var jo sånn hoppbakken på den tiden lå jo der det var en naturlig landskapsformasjon med kul og unnaren. Var nettopp det, når de fant det stedet kunne lage en hoppbakke, så lagde de en hoppbakke. Og om det var bilvei eller noe offentlig kommunikasjon i nærheten, det var helt underordnet. Mm. Ja, for da, altså hoppskiene, du hadde jo egentlig et par ski som du kunne både gå og hoppe på. Ja. Mm. Blant annet Dølerudbakken i Nyøstmarka der, hørte jeg en historie når jeg hadde en guidet tur der, og så var en som var med på turen som sa at ja, når vi var på fest på heimen, som det var liksom den lokale forsamlingshuset, så var det noen av gutta som ikke orket dra hjem fra festen langt ut på natta på lørdag, for de skulle jo på hopprenn dagen etter, så de bare tok skia på beina og i finstasen inn i skaven, og så var det å begynne å hoppe tidlig neste morgen. Mer enn nøye, mer enn var det ikke. Det var ikke noe spesialdresser eller spesialski på den tiden. Du ble ikke diska for feil dimensjoner på blådressen? Jeg vil tippe det, ja. Det går bra. Forskriftsmessig slips. Ja. Men sånn, du har jo laget bøker, blant annet en som heter 50 historier fra Østmarka, og det er jo mange måter folk er på tur på i marka i dag også. Altså, du kan jo tenke at altså, med ski og skøyter og gå til fots og kano, så har du liksom dekket det, men jeg festet meg ved en som blant annet samlet på Østmarka. Det er noen som har litt hobbyer, for eksempel da Egil, som har vært på samtlige steder som jeg har omtalt i Østmarka fra A til Å. Når du er korrekturleser og skal sjekke at alt er skrevet riktig, og i tillegg da oppsøker 1200 steder i marka, da er du en dyktig medarbeider. Ja. Det er jeg fornøyd med. Ja, men jeg registrerte ikke sant, altså, du har jo også navnet for eksempel Holmer som er neddemt da. Da blir det å komme på isen over holmene, og Brilleholmen i Nøkkelvann for eksempel, som ligger vel en 5-6 meter under vann, da går jeg fra at han haka når han var da over isen. Han slapp å dykke ned. Ja, jeg har hørt at han på en måte brukte det som et sånn eksempel, det at han ikke dykka ned til de undervannsplassene, han brukte det som et sånn eksempel på at han hadde beholdt en viss selvkontroll. Ja, nei, han har egentlig god selvkontroll, ikke noe problem der. Og det er jo flere enn han som gjør spesielle ting. En kar jeg kjenner ganske godt, han fant at når han gikk med pensjon, så måtte han jo fylle tida med noe. Så han fant at han skulle gå alle blåmerka stier i Østmarka. Så han systematisk gikk til verk, streka opp, stien hadde vært på, haka, og etter 2 års tid så hadde den vært igjennom hele, og så var det selvfølgelig kjedelig for han da at DNT kom på banen og lagde nye blåmerka stier midt i områder han hadde vært, så måtte han gå da noen bomturer før han kom inn til den lille stisnutten da, men han kom i mål til slutt. Hvor mange kilometer med stier hadde han gått til slutt da? Vet ikke, les 50 historieboka, jeg tror det er notert av det, men jeg har ikke huet. Men det er mange kilometer med både blåmerka stier og rødmerka løyper i Østmarka. Ja. Hva er forskjellen på blå og rødmerka? Veldig mange tenker at rød, fin, god, varm sommerfarve, det er sommerstier. Omvendt, blått er stiene for sommerbruk, rødt er skiløypene til vintersbruk. Og det er omvendt av en del steder. Det er vel egentlig omvendt av alle andre steder, tror jeg? Nei, en del. Det er ikke rart at folk går i sur, altså, men det har en historisk forklaring med hva du kunne se i skomringa og en eller annen 120 år gammel diskusjon mellom turistforeninger og skiforeninger om hvilke farver det skal merkes med. Men jeg er fullt klar at dette er bare dømt til å kunne bli kluss. Mm. Og vi, kona, drev jo Sandbakken Markastue i mange år, og vi hadde jo lærere innom der som er på tur med klassen sin og sa at du, nå har jeg følt en rødmerka sti på denne turen i hele dag, og de som legger den stien gjennom et myrområde, til og med over et vann, må jo være gale. Og jeg prøver forsiktig å si at denne, min kjære lærer, du, hvis du har lest den litt opp på forhånd, så har du vist at det blått er stien å følge på sommersti. Ja, ok. Ja, nei, da vet vi det. Men jeg leste jo om en som gikk hele Oslo kommunes grense. Det virket som et artig prosjekt. Flere har gjort det gjennom tidene, blant annet Knut A. Nilsen Knuppers, som jo har begått veldig mange nordmarkabøker og markabøker og friluftsbøker. Han hadde det prosjektet på 70-tallet, skrev artikler om det i A-magasinet og ble etter hvert en bok av det også. Så han gikk Oslos grenser, og så er det folk i nyere tid også som har gått grensene, og da er det jo en god del som, en del av turen i hvert fall går gjennom Østmarka. Mm. Og så er det jo, altså, det man i Trøndelag kaller gaupeterreng da, altså, og jeg leste om en sånn gjeng speidere som forsvant i 2 døgn inne der.
Ja, det var speidere som var på Bøvelstad ved Børtevann sør i Østmarka som skulle bare ut på en liten fredagstur på kvelden. Og jeg tror en del av de speiderne jeg har snakket med noen av dem etterpå, de trodde egentlig det bare var en manøver som ledere hadde full kontroll over, og lederne hadde overhovedet ikke full kontroll over den. Ikke før den på mandag morgen kom til sivilisasjonen ute i Lørnskog et eller annet sted, og da hadde de overnatt, altså to netter ute i ikke noe telt, ingenting, sent på høsten, lenge før mobiltelefonstid. Foreldre som sto på bysetet med oss, han skulle hente ungene sine på søndagskvelden, og ikke så noen der, begynte å bli litt engstelig, for å si det sånn. Det kan jeg forstå. Har du gått deg bort selv, eller? Noen gang? Nei, full kontroll. Alt. Nei, jeg har jo ikke det, da. Men ikke så, jeg tror ikke, jo, jeg har gått meg, ikke ordentlig gått meg bort i Østmarka. Jeg har alltid noen føling med hvor jeg er, og jeg har alltid med kart. Uansett hvor kjent jeg er, så har jeg med kart. Om jeg ikke trenger det selv, så er det ofte jeg treffer folk som jeg trenger å peke ut en vei for, eller kanskje til og med låne bort kartet mitt, det har også skjedd. Men jeg har rotet sånn, gått etter naturorienteringsposter, at jeg har gått litt utenfor, og så har jeg i gråvær fått blitt snudd rundt i forhold til nord og sør, så jeg har liksom kommet til et T-kryss og vært sikker på at jeg skulle gå nordover til høyre, og så gikk jeg da i stedet sørover til høyre. Så det kan skje det, altså. Og i Nordmarka hadde jeg, ja, den flaueste turen er vel en vinterstur når jeg gikk av på Stryken og gikk på ski mot Kikkut og kryssa Hakloa, tror jeg det var, langs smalt vann, og kom meg over isen i tåka. Og jeg visste at når jeg kom til fastland på andre siden, så skal jeg bare gå til høyre, og da kom jeg bort til der skiløpet var bra videre. Jeg går til høyre når jeg kommer til fastlandet. Det jeg ikke visste var at jeg hadde kommet til en øy midt i vannet. Jeg hadde gått alt for langt mot sør. Og når jeg da går til høyre, og venter på å finne den videre løypa, så plutselig kom jeg til mine egne spor igjen. Da hadde jeg gått altså rett og slett rundt hele øya, uten å skjønne at jeg hadde rundet denne øya. Og det, ja, det er mange år siden, så jeg tør å si det nå, men det var vel ikke akkurat det jeg synes var mest stas å ha gjort da. Jeg kom til kikke ut litt etter man hadde stengt, fikk boller gjennom vinduet. Jeg husker aller første episoden jeg tok opp på den podcasten her, var med Torbjørn Ekelund, om den boka om stiens historie. Ja. Og et av eksperimentene han gjorde der var å ta toget til helt nord i Nordmarka, og så begynne å gå uten kart og kompass og GPS. Men han hadde en GPS som lå i sekken for å registrere liksom, ruta han faktisk hadde fulgt, da. Og han beveget, han hadde gått en 2-3 mil da, og beveget seg noen få kilometer. Han så ruta så ut som en sånn, der, sånn EKG på sykehuset rett før en person skal dø. Så det er ikke nødvendigvis så lett å holde ruta. Men en annen ting er at hvis du ikke vet hvor du skal, så kan du jo per definisjon aldri gå der bort. Nei, det er nettopp det. Mm. Godt poeng. Mm. Men... Det er jo også, altså når du samler sånne historier, så har du jo dedikert deg hel bok til mystikk og overtro i Østmarka. Er det mye spennende å finne? Ja, det er ikke bare Østmarka den boka snakker om, det er Krokskogen og Nordmarka også, så jeg måtte nok litt utenfor Østmarka for å finne nok spennende til å fylle en hel bok, men det er mye spennende. Det er ikke nødvendigvis så mye spennende å oppleve i dag av den ting, men hvis man har litt god fantasi og... Ikke minst for 150 år siden, når folk hadde enda bedre fantasi, og kanskje ikke hadde så mye internett å slå på, og så mye lamper og lys, og gjøre seg informert om hva som var rundt seg. Da var det veldig mye fantasi som spilte inn. Jeg tror mange av de historiene jeg refererer, historier som er funnet i gamle bøker, avisartikler, også fått gjenfortalt fra folk. Veldig mange av de historiene er nok vandrehistorier som har blitt fortalt, kanskje rundt bålet i en husmannsstue på en seter, ikke noe internett, ikke noe TV, ikke noe radio, så er det greit å få kvelden til å gå med å fortelle historier, og jo mer dramatisk historien er, jo mer spennende er det for publikum. Ja, og ikke sant, altså når det kom en sånn historie da, med et gjenferdsgravfølge på Vangenveien, altså når den historien begynner å spre seg, så vil jeg tro at observasjonene av det gravfølget antagelig øker ganske proporsjonalt med spredningen til historien. Kan nok være det, altså. Men han Johannes Bysæter som opplevde dette der, han var såpass fornuftig at han begynte i hvert fall ikke selv spredningen av historien, for han visste at hvis du har sett et gjenferdsgravfølge, så er det varsel om egen død. Oh, ja. Så da gjelder det å holde kjeft om det. Men heldigvis, når han lå på dødsleie, for han døde jo selvfølgelig veldig kjapt, han kom ut fra en ulykke, han jobbet i tømmerskauen, så var kona hans på dødsleie og snakket med henne, og da fortalte han en historie om hvordan han hadde sett etter gjenferdsgravferd følge på veien da. Og at det var varsel om egen død. Så, men at historiene da øker, og det er et sted lenger inn i Østmarka, Myrsetra, som
som jeg sporet opp tre historier fra med over 100 års mellomrom. Skumle ting som har skjedd på nøyaktig samme sted. Og da kan man begynne å lure, liksom, kanskje det noe I det. Kanskje et skumle ting da? Ja, det var... Ja, for det bodde en dame der som ble kalt for trollelig, og det var ikke så veldig skummelt det hun gjorde, men hun kunne blant annet... når hun skulle mjelke kyra på setra, så slapp av og sette I gang mjelkingen. Hun kunne bare sette bøtta under jura og slå tollekniven I veggen, så mjelka kyra av seg selv. Og det får hun vel legge I kategori skumle ting, vil jeg tro. Noen senere folk der, de så huldra der, og nissen begynte å dukke opp der, og I det hele tatt, så det var mye rart å kunne se der da. Men etter at jeg lagde boka, så har jeg sporet opp en annen historie som også skjedde der, og folk som var innom oss på Sandbakken kunne også fortelle at ja, nærmere Myrsetra, det lenge siden den ble revet, nærmere ruinen etter Myrsetra, så kjenner du liksom at det en sånn dyster, litt sånn merkelig følelse. Altså, det var folk som ikke hadde hørt noen av historiene mine, men likevel da, som kunne kjenne dette et eller annet overnaturlig I området. Hva tenker du om det? Jeg får det spørsmålet, så ofte jeg svarer sånn litt diplomatisk, ja, det mye mer mellom himmel og jord enn man aner. Men jeg tror jo ikke så veldig mye på det selv, da. Men at noen har trodd på det, og at det folk som har vært sikre på at jo da, troll, tusser, huldra, nissen, jo, dette har eksistert. Det jeg sikker på at folk har trodd på det, men selv så jeg vel mer opptatt av den kulturhistoriske delen med historien, da, at det er noe som har skjedd på et sted hvor det har bodd folk, og hvordan det har blitt formidlet og alt sånt. Men du har også jobbet, altså i Østmarka så det også en del sånn markastuer, ikke sant? Hva historien til dem? Ja, markastuene har egentlig en veldig lang historie I hele Oslo-marka, jeg vil tippe at det gjennom over hele landet. Der det friluftsfolk, jegere, fiskere, skogsarbeidere, så det ofte godt å komme seg inn innimellom og få seg en kopp kaffe. Og I hvert fall mange år siden så var det jo liksom vanlig at det var husmannsplasser, småbruk, setrer rundt omkring I alle utmarksområder. Og hva gjorde mor? Hun var jo hjemmeværende uansett, og da var det jo ikke så veldig vanskelig å sette på en kaffekjele og selge litt kaffe. Og kanskje bake litt boller og smøre litt brødskiver, og etter hvert kanskje få inn og kjørte inn noen kasser med brus. Så det var på en måte opprinnelsen til de fleste stuene I Oslo-marka, at det var ekstra inntekt for disse småbrukene. Og så ble det mer systematisert, så nå har vi I Østmarka en 5-6 markastuer. De fleste av dem eies av Oslo kommune, noen I Oslo-marka eies av Skiforeningen og noen av Turistforeningen. Og de leier ut da til drivere som sørger for driften og sørger for at turfolket får en liten oase, et lite sted å komme seg inn på. Og så det jo kjent at sånn, av og til så kan veien fra ord til handling være ganske lang. Du hadde et eksempel med ei av de turisthyttene I Marka, hvor det tok ganske lang tid fra de første ja. Planlegging til planen ble realisert. Ja, da skal vi faktisk til området hvor vi tett ved nå, Lillestrøm. Jeg har en historie om litt sånn historie til de bynære turistforeningshyttene I den 50 historier-boka mi. Og der kom jeg over et klipp fra avisa Akershus som kom ut her på Lillestrøm 1936. Da var det en banksjef her I byen som het Trygve Christensen, og som har følgende innlegg I avisa. Noe må gjøres for å skaffe stedets befolknings utfartssteder. Hvortil de kan reise om søndagene eller når de har en ledig fristund. Vi savner svært et sted hvor vi kan ta inn på turen og få litt mat og kaffe og få hvile litt. Det kunne være verdt et forsøk å danne en turistforening I Lillestrøm for å ordne hermed. Og så skriver fyren videre. Turistforeningen kunne da få til oppgave enten å kjøpe eller bygge en hytte ved et kjern I Rælingen. Hvis man kunne få kjøpt Huldreheim ved Ramstadsjøen, ville jo det vært ideelt. Og Huldreheim I Ramstadsjøen, det var da en sånn godseierhytte som lå der inne, ikke så veldig mange kilometer fra der vi nå. Den måtte rives for øvrig på grunn av noen drikkevannsrestriksjoner, og så ble det slutt på drikkevannsrestriksjonene I Ramstadsjøen, og hytta var revet allerede, og I 2019, altså 80 år etter at denne banksjefen planta det frøet, ideen om å få en turisthytte inn I her, da bygde turistforeningen opp nye Huldreheim.
ikke noe serveringssted, men et fint overnattningssted som du kan låse deg inn med DNT-nøkkelen, sånn som du kan gjøre med diverse 100 hytter i fjellheimen. Ja, jeg må jo si da, som sånn Gausdal-Vestfjell-entusiast, det området ble jo i sin tid døpt Hulderheimen, uten at lokalbefolkningen egentlig ble særlig tatt med på råd, og Nitimen som bestemte det. Så jeg veldig komfortabel med at Hulderheimen nå har flyttet fra Gausdal-Vestfjell til Østmarka. Det veldig bra for begge parter, hvis du spør meg. Ja, jeg tror det blir bra. Og denne Hulderheim-navnet her inne, det har nok rot i denne rikingen som bodde her en gang i tida, så det har fått godt fotfest og blitt veldig godtatt av lokalbefolkningen. Ja, men det er fint. Da løste man to problemer på en gang. Ja, nettopp. Men hva er dine favoritturer i Østmarka? Jeg er jo veldig glad i Sarabråten, for der er det mye historie, så hvis jeg har folk utenbygdsfra som kommer på besøk og vil ha litt sånn instant-tur med mye historie, så tar jeg med dem de tre kilometerne inn fra parkeringsplassen ved Ulsrudvann inn til Sarabråten og peker på litt ruiner og viser frem boka jeg har laget om tema og forteller historien. Men ellers er det jo alltid fint med topper og utsikt, og jeg er så heldig at jeg har en hytte ved Morsjøen som jeg ofte er på. Så området litt mer sør i Østmarka, inn fra Bysetemåsan, inn fra Krokol, Sandbakkenområdet, er helt klart favoritter. Og så er det mye topper som er lett tilgjengelig, både Tømmerås og Kjerringøgda. Kjerringøgda har til og med fint brandtårn som er restaurert som utsiktstårn. Kort vei fra parkeringsplass, fint turmål. Mm. Men altså i Østmarka, altså, det har jo vært mye rart man har både gjort og tenkt på å gjøre der. Altså, jeg leste at i bøkene dine at man planla en underjordisk fløtekanal gjennom Østmarka. Ja, rundt 1913 da var det to ingeniører som fant ut at det å kunne fløte tømmer fra Øyeren, altså rett ved der vi sitter nå, og over til Oslofjorden, det måtte være tingen. Det er 60 meter høydeforskjell. Hvis vi ikke lager noen sluser gjennom hele skaven, så vi lager like godt en tunnel. Så da skal man altså lage en tunnel under hele Østmarka, som skal komme ut i Østensjøvannet, og derfra gå delvis i tunnel og delvis i sluser ned til fjorden. Og dette var jo lenge etter jernbanen hadde kommet og konkurrerte med de for lengst bygde sluseanleggene. Men det var laget ordentlige planer med kart og skisser, og disse to ingeniørene farta rundt og promoterte ideen sin på foredrag og i det hele tatt. Men kom aldri lenger enn til tegnebordene. Ja, og så kom jo Romeriksporten da, som gjorde noe med landskapet inne i marka. Ja, Romeriksporten, altså flytogtunnelen fra Oslo til Gardermoen, den fikk jo plutselig Østmarka til å komme på kartet og komme i nyhetsbildet på en litt negativ måte. Store lutvann begynte å miste vann. De to puttkjernene mistet alt vannet sitt. Så det er klart det med at Romeriksporten kom og var litt dårlig tettet og lagd, sånn at vann i Østmarka begynte å minke, det var ikke særlig populært. Men det har blitt løst på en sånn, ikke midlertidig måte, men løst på en litt sånn teknisk måte. Altså nå drives det å pumpes vann hit og dit for å få fortsatt vannstand sånn som det alltid har vært. Så det hadde de laget en fløtningstunnel for 100 år siden under Østmarka, så kunne de nok ha hatt samme problemet den gangen, ja. Jeg husker, jeg studerte jo kjemi på NTH på det tidspunktet der. Jeg husker foreleseren min var veldig oppgitt over det her, fordi at det er rockagill-middelet som de brukte til å tette med. Altså, hvis de hadde hatt noen som kunne litt grann kjemi, så ville de forstått at det her kom til å gå gærent. Akkurat. Men hvordan er statusen på en måte til Østmarka i dag? Er den trygg? Du tenker sånn vernemessig, så ja. Er nok hele Oslomarka ganske trygg. Det er ganske lenge siden du fikk en markagrense som ja, mer eller mindre blir håndhevet. Det er klart det er mye av dette er opp til hver lokal kommune å sørge for. Og så har du en del vaktbikkjer som passer på at nei, vi vil ikke ha bygd ned nærområdet vårt, verken med noe industri eller sånne ting, eller bolighus. Sentrale delen av Østmarka ble naturreservat i 1999, og det var jo naturreservat, det er jo et veldig strengt vern. Så iallfall når det ble opprettet, så fikk du faktisk lov å brenne bål der, men du fikk ikke lov å ta ved på stedet. Nå har de lempa litt på den regelen, så nå kan du ta tørr kvist på stedet, men ellers så får du ikke lov å ta ned noe vegetasjon eller noe sånt nå, ikke anlegge nye veier eller stier eller løyper, preparere eksisterende skiløyper, men ikke gjøre noe nye inngrep. Så når du er i
området da nord for Børtevann, inn fra Tonekollen, så er du midt i da dette naturreservatet, og det som å gå i en eventyrskog, altså det tjukk vegetasjon nede og trekronene over deg, og veldig flott og fascinerende. Det snakker om nasjonalpark også i Østmarka? Nasjonalparkplanen tror jeg nå siste uken har kommet noen hakk videre, så jeg ikke sikker på liksom, system i hvordan det blir godkjent videre, men det har kommet langt på, opp i politisk hold, så at Østmarka får en nasjonalpark om i løpet av noen år er ganske sikkert. Og det vil gjøre at Østmarka, statusen, blir meget hevet, det blir plutselig litt mer kjent. Noen er engstelige for at det blir for mye folk i Østmarka. Jeg tror Østmarka tåler veldig mye mennesker. En ting er at det er mange som går rundt Nøklevann eller inn fra Ellingsrud til Mariholte på søndagene, men skaven er stor, så det er god plass til folk i nasjonalparken også. Ja, og i et småkupert landskap så er jo hver kvadratkilometer ganske stor hvis du tar tak i siden og drar den ut. Ja, ja, mye å ta av areal der, ja. Ja. Men hvordan er det liksom på en måte med, jeg tenker sånn vernemessig også, da, med statusen til Østmarka sammenlignet med Nordmarka? For jeg tenker at altså, grenseområdene til Østmarka er jo liksom Furuset, Trosterud, Tveita, grenseområdet til Nordmarka er Holmenkoll, Åsen. Altså, er det en forskjell der? Ja, sånn statusmessig, vi snakker jo om Nikkersadelen, og Nikkersadelen er jo ikke så mye i Østmarka. Den er kanskje ikke noe særlig eksisterende begrep mer, men i hvert fall for noen år siden så snakket man om Nikkersadelen, som jo var DNT-folket som gikk i Korfrøl Nikkers, og da spaserte de gjerne i Nordmarken selvfølgelig, og ikke i Østmarka. Så Østmarka er jo befolket av folk fra drabantbyer, mye blokkbeboere som bor tett, og akkurat derfor er det jo veldig fint å ha en mark så nære seg også da. Det er veldig mange, jeg vil tippe nesten en halv million, som kan gå rett ut av døra si og rett inn i Østmarka, eller i hvert fall via en kort T-banetur. Så hvis du skal inn i Østmarka for første gang, ta T-banen til Skullerud eller til Ellingsrud, og da kommer du rett ut i skabben. Ikke ta bussen til Lagmoen, for da kommer du i feil mark. Da kommer du i feil marka, og må gjerne ta banen til Frognerseteren og gå i Nordmarka også, men i Nordmarka har mye færre folk som bor tett inntil da. Ja. Tusen takk for praten. Veldig hyggelig å være her, og ja. Få promotere min mark. Ja, og bøkene dine blir jo gitt ut på Frie Fugler Forlag, og dem finner du på nett, bare et lite søk. Jeg kan legge ut link i episodeinfo. Dere som er her får jo alle bøkene på standen vår signert her nå. Helt til slutt så bruker jeg alltid å spørre, hvis du ikke satt her akkurat nå, en søndag i slutten av mars, hvor vil du aller helst ha vært da i stedet? Jeg tror jeg hadde vært inn på hytta som jeg var så heldig å få kjøpt for en 30 års siden inne ved Morsjøen. En liten lafta hytte på sjøleid tomt, 5 meter fra fint badevann, fiskevann, fint å gå på skøyter, fint å gå på ski. Så jeg tror nok jeg hadde vært der inne på hytta, særlig når det er så fint vær som det er i dag. Og isen er fortsatt trygg i marka, det kommer til å være i hvert fall i en måned til, tenker jeg, selv om skifører i Østmarka er litt skralt nå. Det høres veldig bra ut igjen. Tusen takk for at du stilte opp, Even Sagstad. Det her var den aller siste livepodden med podcasten Uteliv i løpet av Camp Villmark i år. Men det er jo mulig å følge med videre der du normalt hører podcast på Spotify, hos Apple eller andre steder. Jeg nevnte til slutt at podcasten Utelivs kommersielle partner er Barents Outdoor AS, som er rett på andre siden av gata her. Og så takker jeg det digitale turlaget på Patreon, som er med å holde podcasten Uteliv økonomisk på veien. Til slutt, til dere som hører det her, der dere normalt hører podcast, takk for at dere var med helt til slutten. Og om en uke så kommer det en ny episode av podcasten Uteliv. Ha det bra!